Hei, og velkommen til en ny video. Forandringens time har kommet. Det er på tide å gi slipp. Hvis ditt liv ikke er sånn som du kunne tenke deg, eller at det er mye følelsesmessig kaos, kanskje det er på tide å ta en titt på dine gamle programmeringer. Kanskje det er på tide å oppdatere softwaren din til en ny og fresh som samsvarer med din sjel her og nå. For disse gamle programmeringene vi har er bygget på falske premisser. Hva mener jeg med det? Jo, de er basert på tanker og følelser du hadde som barn. Og disse var basert på et barnesinn og et barns evne til å resonnere. Du kan for eksempel ha følt at du ikke ble elsket, selv om du ble det innimellom. Du kan kanskje ha følt deg avvist, selv om du ikke alltid ble det. Hvis du har vokst opp uten retningslinjer og veiledning på følelser, veiledning på grenser og hvordan du skal regulere følelsene dine, så har du måttet skape disse retningslinjene selv. Og du har kanskje ikke lært deg hvordan du skal sette grenser. Og så ender du kanskje opp med å barrikadere hjertet ditt. Bygget en barrikade rundt hjertet ditt som en konsekvens av dette. Kanskje du har lent deg inn i din maskuline side, den harde siden, for å klare å ta vare på deg selv og for å rett og slett overleve. Vi gjør ofte det når ting blir for overveldende. Men alle disse feilslåtte strategiene, det er da på tide å fornye nå som du er voksen. Tiden er kommet for å heale alle de blokkeringene som har blitt skapt av barnesinnet. Vi må rett og slett møte det gamle med det nye. Møte den kunnskapen, møte det med den kunnskapen og modenheten vi har i dag. Den rausheten og egenkjærligheten vi har i dag. Vi må smelte bort isen i hjertet og i magen med vår egen indre mor, vår egen indre kjærlighet og kraft. Vi må ta steget inn i åpenheten, kjærligheten, tillit til oss selv. Så jeg oppfordrer deg til å snu ryggen til de som aldri trodde på deg. Snu ryggen til de som ikke har behandlet deg fint. Snu ryggen til alt som ikke løfter deg opp. Snu ryggen til de gamle programmeringene og det gamle tankesettet du har gått og båret på. Tiden er inne, kjære deg, til å bytte denne softwaren, til å tre inn i det nye, kreative, skapende og kjærlighetsfulle livet som venter på deg. Take a leap of faith, step into the unknown, og legg det gamle utgåtte bak deg. Tiden er kommet. Forandringens time er her. Ta et oppgjør. Tre inn i kraften din og ikke se deg tilbake. Tillat lyset ditt å skinne sterkere enn det noen gang har gjort. Og hvil i vissheten om at du er verdig og fortjener all den tryggheten og stabiliteten du trenger. Tvil aldri på det. Vær hilset, vakre deg. Velkommen til ditt nye, vakre liv. For når du først har tråkket over veiskillet, vil du aldri lenger gå tilbake til det gamle livet. Sommerfuglarven
har endelig blitt til en sommerfugl. Og frihet er din fødselsrett, og glede er din natur. Glem aldri dette. Ta av deg den gamle klesdrakten og tre inn i det nye. Møt deg selv og ditt indre barn, all den kunnskapen du har i dag. Så hvordan kan vi gi slipp i praksis? Hvordan kan vi gå og klare å tre ut fra det gamle og inn i det nye? Det handler om å prøve å være mest mulig til stede og legge merke til de reaksjonene man har. Det handler om å være til stede og være et vitne. Være en observatør av hvordan denne kroppen og dette sinnet, hvordan det oppfører seg, hvordan det reagerer. Prøv å se deg selv utenifra. Og når du ser at du har tanker som er urimelige, eller følelser som er urimelige, så kan du stoppe opp og si til deg selv at dette trenger jeg ikke å gjøre lenger. Dette trenger jeg ikke å tro på lenger. Disse tankene er gamle og utdaterte. Trenger ikke å bære på denne frykten lenger. Å vite at du er en helt annen person i dag. Du er sterkere, du er rausere, og du har mye mer ressurser. Så det å møte enhver situasjon du er i, bringe fram den delen av deg selv som er moden, og ikke det reaktive barnet. Men er du veldig reaktiv, og du blir veldig mye trigget, så er det veldig verdifullt å gå i terapi, gå til en psykolog eller en traumebehandler, eller snakke om ting, få ting ut og på plass, sånn at du lettere kan være observatør og gi slipp på disse gamle programmeringene. Alt starter med bevisstgjøring. Når du blir bevisst, når du begynner å legge merke til ting, så kan du også endre det. Det er vanskelig for oss å endre noe vi ikke klarer å se. Men det kreves av oss at vi er ærlige, 100% autentiske med oss selv. Og anerkjenner at vi føler som vi gjør, og at vi har det som vi har det. Så jeg tenker at det å liksom gi slipp, det handler om å være litt modig. Det handler om å tørre å gå fra det vante og ut i det ukjente. Det er jo derfor folk som har hatt dysfunksjonelle familier, ofte hvis man ikke jobber med seg selv, så går man inn og kanskje vokser opp i et hjem med vold, så velger man seg voldelige partnere, tiltrekker seg voldelige relasjoner, eller negative relasjoner, fordi på et eller annet plan så er det det som er kjent, og det som er kjent er trygt. Så det krever mot å gå inn i det ukjente. Det krever mot å ta imot kjærlighet. Det krever mot å ha tillit til andre mennesker. Det krever mot å ha tillit til seg selv. Så det å gå ut, og det å være denne sommerfuglarven og bli til en sommerfugl, det krever veldig mye mot. Men det motet vet jeg du har. Det motet har du inni deg.
Så jeg oppfordrer deg nå til å velge det beste for deg selv. Strekk deg etter den høyeste og viseste og beste delen i deg selv. Tør å lukke noen dører, så går du ut, så åpner det seg noen andre dører. Når vi må lukke noen for at noen nye skal åpne seg. Så bare lukk døren til det som ikke fungerer for deg. Kanskje er litt skummelt å stå alene en liten stund, for kanskje vi ikke ser de nye dørene som skal åpnes enda. Men det å da tørre å være i ingenmannsland en stund, tørre å ha tillit i prosessen, tørre å stå i de valgene dine, det er utrolig verdifullt å velge det høyeste beste for deg selv. Så jeg bare inviterer deg nå til å se for deg en dør. Er det en dør? Er det en gammel dør eller en ny dør? Er det en tredør, metalldør eller gulldør? Eller uansett hvordan denne døren er, så vil jeg at du skal se deg tilbake. Så ser du på ditt gamle liv. Tenker du at alt det som ikke fungerer for deg, ønsker du å legge bak deg. Og du er som en larve, og nå skal du tre inn. Du åpner den nye døren. Alt det vakre og fine og meningsfulle ligger foran deg. Du åpner døren. Du legger det gamle bak deg, det blir igjen. Du trer inn. Som en sommerfugl med nye vinger. Trer inn i ditt nye liv. Ditt nye selv. Og vit at du har alltid støtte rundt deg. Vit at du har all mulig kjærlighet rundt deg. Og din sjel ønsker at du skal velge det beste for deg. Du skal ha troen på deg og ditt liv, dine drømmer og dine håp. Gi aldri slipp på det. Døren lukkes nå bak deg. Og døren til det gamle livet blir borte. Den er ikke tilgjengelig. Så du trenger ikke å tenke på at du må gå tilbake. Det er bare én vei, og den går fremover. Og for hvert skritt du tar, så føler du deg lettere og lettere. Lengre bort på veien du kommer, føler du deg lettere og lettere. Til slutt så er det så lett at du flyr. Du flyr opp, og du kan se ned på verden. Du har full oversikt, og du føler deg fri, lett og glad. Og du vet at når du har dette fugleperspektivet, så kan du alltid velge det beste for deg og de rundt deg. Så vit det at å gå på denne veien, hvor du skal utvikle deg, velger du det høyeste og beste for deg selv og alle andre. Når du utvikler din bevissthet, så er du til mye mer glede for alle andre på denne planeten også. Så det å gå veien og utvikle sin bevissthet er det høyeste og beste man kan gjøre i dette livet. Møte kjærligheten i seg selv. Se at vi er en del av alt. Det har vært en del av alt du har bare glemt det når du kom inn i dette livet. Så følte vi oss plutselig separert. Men det er bare en illusjon. Du har aldri vært separert.
Du har alltid vært en del av alt. Du har aldri manglet noe. Du har alt du trenger inni deg. Du finner ikke noen andre steder. Du finner ikke noen ting. Du finner ikke relasjoner. Du finner ikke en bedre jobb eller større hus. Du finner det i ditt eget hjerte. Det er der kilden til all overflod er. Det er der kilden til all glede og tilfredsstillelse er. Det er der det varige, gleden, befinner seg. Så hvis du vil nå, så kan du bare kjenne. Så du fokuserer energien din inn i hjertet. Og bare kjenne at du ønsker å møte ditt innerste deg. Kjenne på intimiteten, nærheten og varmen til den egentlige deg. Til kjernen, til lyset. Jo mer vi utvikler vår bevissthet, så kjenner vi en utrolig intimitet i forhold til alt. Det er ikke noe distanse. Det er en vakker intimitet med deg selv og alt rundt deg. Og når vi våkner opp til vår bevissthet, så våkner vi opp til det mentale. Vi våkner opp i hjertet. Og vi våkner opp i Hara-chakra. Så vi realiserer gjennom sinnet, vi realiserer gjennom hjertet, og vi realiserer gjennom Hara-chakra. Følelsene. Alle disse tre stedene må realiseres før vi har full opplysthet. Om vi klarer det i dette livet eller neste liv, spiller ingen rolle. Men det er veien alle går, og alle skal gå. Alle når denne opplystheten til slutt. Så hvis vi kan fri oss fra det gamle, det lavfrekvente egoet i dette livet, så trenger vi ikke å gjennomgå denne smerten flere ganger. Vi trenger ikke å gjennomgå den illusjonen om at vi er separert. Jeg inviterer deg nå til å kjenne føttene dine. Kjenne underlaget du sitter på. Og kjenn at du er her, til stede i dette rommet. Takker for at du var her og lyttet på denne lille videoen. Velkommen til Facebook-gruppen Anne-Elisabeth Lien Meditasjoner. Det ligger link her på siden. Hvis ikke, så kan du søke den opp. Veldig glad hvis dere trykker på abonner på kanalen min. Det koster ingenting. Men det hjelper kanalen veldig å vokse på grunn av algoritmene. Så mange som mulig abonnerer og trykker liker, og hvis dere liker. Det er, jeg kan ikke få sagt det nok ganger. Så flest mulig kan få hjelp og glede av disse videoene. Så da ønsker jeg deg bare en nydelig dag eller en nydelig kveld. Vit at du er elsket. Med lys i hjertet til deg. Fra meg.